Hva hvis du er skikkelig hifi-interessert og har brukt masse penger på et svært og bra anlegg, og så en dag så må du selge det fordi du trenger noe trådløst? Gudskjelov fins det ordentlige løsninger der også. F.eks. For i form av Bowers and Wilkins Formation Duo. Trådløs lyd er i vinden som aldri før. Og det er vel og bra, for trådløse høyttalere er gjerne plasseringsvennlige. Og så slipper du jo disse kablene som ligger rundt omkring. Men hva skal du gjøre hvis du er skikkelig hifi-interessert og må selge anlegget ditt? Det svære, bælfeite anlegget som du har brukt både tid og penger på å sette sammen? Du kan selvfølgelig kjøpe Sonos eller andre lignende systemer. Og jeg har ingen vonde ord om de. Det er bra. Og men det er liksom ikke på nivå med det der feiteste Haien-greiene, som du kanskje Du kommer til å savne noe der, hvis du går fra det ene og ned til det andre. Der har Bowers og Wilkins kommet med en løsning nå, i form av Formation Duo. Ser dem her. De her har laget på De har laget helt fra grunnen av. Så Det er en helt ny høyttalerserie, men de har arvet veldig mye teknologi fra de to dyreste seriene, 700-serien, og den aller dyreste, 800 D3-serien. Spesielt så vil du jo kjenne igjen diskantelementet, vil jeg tro, eller diskantprinsippet. Hvor diskanten sitter i et eget kabinett, som for det første, ved å ta det inn i et Separatkabinett, så slipper du det problemet hvor diskanten og bassen påvirker hverandre negativt inni kabinettet. Samtidig så er formen på diskantkabinettet slik at uh, forvrenningen inni her uh, holdes til et minimum. Bassen her har en membran som heter uh, continuum. Uh, hva det er laget av, vil de ikke si. Det er en slags uh, vevet folie av noe slag. Med Det er vevet på samme måte som kevlar. Som er det samme materialet som skuddsikre vester bruker for å stoppe kuler. I tillegg så er diskantmembranen Den er av karbon, som har veldig gode um, egenskaper når det gjelder å spille høye frekvenser uten å gå i, um, i forvrengning og, og, og egen Hva skal vi oppbrytning. Og det å lage en membran av Ren karbon, det er ikke veldig eh, billig eller lett. Det BV gjør, er å bruke en partikkelakselerator hvor du skyter karbonatomer gjennom, og så sitter det en membranform i andre enden, og så kommer det etter hvert Etter hvert så vil nok karbonatomer klistre seg til at man da får en karbonmembran, da, eller en karbondom. På innsiden er det digital forsterkning med digital lydprosessering som betyr at man kan manipulere høyttaleren til å spille så langt ned man vil. I dette tilfellet så spiller høyttalerne bass ned til bare litt over 20 hertz. Som er det samme som en stor gulvhøyttaler. Og det hører du. For når du har et par med disse her i stua di og spiller musikk hvis du ikke spiller kjempehøyt, så høres det ut som et par fullvoksne gulvhøyttalere. Altså hvis du har et par vanlige høyttalere, så uh, uansett hva slags forsterker Den kan koste 100 000 kroner. Du får ikke den bassen som du får her. Så uh, virkelig imponerende. Og lyden total, Altså lydbildet som kommer ut av Formation Duo, er veldig imponerende, spør du meg. Her får du Sangstemmer kommer ut, veldig godt sentrert i midten av lydbildet, ut i rommet med masse brystklang og oppløsning i overtonene. Og instrumentene står rundt, og det er, det er et stort og luftig lydbilde. Når det gjelder brukermennigheten, så er det noe som er meget god. Jeg syns Baursund Wilkens faktisk gjør en like god jobb som Sonos når det gjelder å sette det er, det er opp med appen, og så, er, så funker det med en gang. Det høyttalerne mangler, er optisk digitalinngang. Her er det faktisk ingen ø, kablede innganger i det hele tatt. Eneste måten å koble til TV-en på det er med Bluetooth. Og ø, det er litt sånn ja. For det første så er det litt sånn tungvint, for du må jo, jo lenke med Bluetooth hver gang du skrur på TV-en. Så det er litt tungvint. Og lyden blir ikke helt top notch. Men hvis alt du trenger, er et par trådløse høyttalere som skal låte så bra som overhodet mulig, så er det disse du skal ha, i min mening. Og da inkluderer jeg også eh, Deviallet Phantom Reactor og Silver Phantom. Jeg syns de her spiller mye bedre enn dem spesielt i basen. Så når det kommer til eh, valuta for pengene, 40 000 kroner er Veldig mye penger for mange, men hvis du er i den klassen, så vet jeg ikke om noen måte du får noe bedre lyd for pengene enn med de her. Hele testen kan du lese på lyd- og bilde.no.